Da vil jeg gjerne ønske velkommen den første som skal holde foredrag. Det Siri Martinsen. Hun sikkert kjent for veldig mange av dere fra hennes utallige debatter og mediesaker om dyrs rettigheter og ulike dyrevernsaker. Siri Norges første veterinær som utdannet helt uten å gjøre dyreforsøk. Hun også leder i NOAH for dyrs rettigheter og redaktør for tidsskriftet NOAHs ark. Siris foredrag handler om hva det innebærer å jobbe for dyrs rettigheter, og nettopp hvorfor rettighetstanken viktig for å fremme en bedre verden, også for dyr. Hun tar opp hvilke strategier som kan brukes i arbeidet for dyrs rettigheter i Norge, og hun forteller om hvordan dyrs rettigheter også kan formidles i politisk arbeid. Etter at hun ferdig, så har det også mulighet til å stille noen spørsmål. Da vil jeg gjerne ønske hjertelig velkommen til Siri Martinsen. Takk for det. Takk for introduksjonen, Thomas, og takk for invitasjonen til dette seminaret som kom før vi visste at noe altså skulle være arrangør. Jeg vil jo da naturlig nok snakke ut ifra mine erfaringer i NOAH for dyrs rettigheter først og fremst, for der har jeg jobbet veldig lenge. Men det jo selvfølgelig likhetstrekk også til andre organisasjoner. Hensynet til dyr liksom i ferd med å bli en viktig sak i Norge. I alle fall i teorien. Hver gang en politiker spørres om dyrvelferd viktig, så blir svaret nå ja. Selv om man da i neste åndedrag kanskje sier at man pelsnæringens beste venn, eller forsvarer alt fra gåselever til elefanter i sirkus. Men dyrvelferd viktig. Dyrevern og dyrevelferd som begreper liksom blitt en del av det aksepterte. Og sånn har det ikke alltid vært. Jeg har lyst til å understreke det litt med en gang. For sent på 80-tall og tidlig 90-tall så begynte liksom, diskusjoner rundt dette i Norge på en litt spesiell måte. For det var da sel- og valfangstdebatten raste for fullt, og dyrevern var faktisk et ganske negativt ladet begrep. Det ble satt opp mot fine, flotte norske verdier som fornuft, altså fangsttradisjoner. Rett og slett det å være norsk. Var du norsk, så var du for sel- og valfangst. Og var du da mot dette på grunn av dyrevernhensyn, ja, det var ikke bra. Så dyrevern fikk en ganske massiv politisk kampanje mot seg, som både statsminister og utenriksminister og ganske mange høyt politisk posisjonerte personer sa mye negativt om dyrevern på den tiden. Og det var i akkurat disse årene som jeg personlig begynte å engasjere meg i dyrerettighetsarbeid, og det var også akkurat midt i denne debatten at NOAH for dyrs rettigheter ble etablert. Og det var en reell kamp for å på en måte lade begrepet dyrevern med positive verdier. Og også en reell kamp for å få allmennheten til å innse at dyrs interesser, dyrs opplevelser, dyrs følelser ikke noe som man bare brukte med sånn hermetegn, ikke sant? Altså dyrs følelser, de har egentlig ikke følelser. Det var faktisk en reell kamp da på den tiden å få inn det faktum at det godt vitenskapelig dokumenterte grunner til å snakke om dyrs følelser. Og selvfølgelig så har også dyrevernere gjort dette til alle tider, men det var en viss forskjell på dyrevelferdsdebatten tidligere og den som da kom på 80-90-tallet. For samtidig med debatten så kom også forskningen stadig sterkere på banen. Det var et sterkere og sterkere vitenskapelig grunnlag for faktisk å snakke om at dyr følte savn, sorg, smerte, glede, altså dette spektret av opplevelser som vi verdsetter hos oss selv, og som vi på en måte definerer oss selv gjennom. Det var en sterkere basis for å hevde at det også var absolutt relevant for dyrene. Og når man da erkjenner dette her, så blir det på en måte en logisk inkonsekvens i det å si at dette viktig for mennesker, og mennesker har interesser, men dyr har ikke interesser. Altså, dyrenes opplevelser
er likeverdige, og det har man da vitenskapelig grunnlag for å hevde. Deres basale interesser ligner på våre i mange henseender. Og grunnene for å overse de interessene, det er ikke logikk, men det er en form for diskriminering, fordi vi har makt til å diskriminere, og fordi vi tjener på å diskriminere. Og den debatten som også er mer sånn samfunnskritisk, den brakte også inn begrepet dyrs rettigheter i større grad til Norge. For det handler liksom ikke om at vi skal være snille mot dyr, eller at de lever på vår nåde, på en måte. Det handler om at de faktisk har noen grunnleggende rettigheter, fordi de har noen grunnleggende egenskaper også. Og det er selvfølgelig heller ikke nytt. Jeg har også lyst til å understreke det. Det er ikke sånn at dyrs rettigheter ble funnet opp på 70-, 80-, 90-tallet. Dette har jo filosofer langt tilbake snakket om i mange ulike former. Men i den moderne debatten så fikk man en slags oppsving i forhold til den samfunnskritikken, i forhold til at det er ikke det at de... man skal bare være snill mot dyrene fordi det blir et bedre samfunn ut av det, fordi vi er så snille i oss selv og så videre. De har rettigheter også. Det ble en del av debatten. Og i dag så har jo dyrs rettigheter blitt et begrep som man også hører ganske mange benytte. Noen ganger hører man det også i absurde situasjoner. Man snakker om å ivareta dyrs rettigheter på slakteriene. Det har jeg hørt. Det er veldig vanskelig. Det brukes av mennesker som absolutt ikke er enige i innholdet. Og nettopp det er liksom betegnende for at et spørsmål kommer opp på agendaen for alvor, det at det blir en kamp om begrepenes innhold. Og det er ikke unikt for kampen for dyr. Når oljebransjen snakker om miljøvern, så vet vi at det også er en kamp om begreper, på samme måte som at kjøttbransjen har tatt domenet dyrevelferd.info, og gjerne legger ut informasjon fra sin synsvinkel der. Når begrepene begynner å bli viktige og velansette på en måte, så ser jo de som da driver praksiser som trues av disse begrepene, at det kanskje er lurt å omfavne dem, selv om da ikke praksisene endres i vesentlig forstand. Altså man endrer innholdet i begrepene i stedet for å endre innholdet i virkeligheten. Men nettopp derfor, fordi begreper også er viktig når man liksom kjemper frem endringer, så mener jeg at arbeidet for dyrs rettigheter liksom er en ekstra viktig verdi i forhold til å få reelle endringer for dyr i samfunnet. For det er tross alt et begrep som er tydeligere i seg selv enn de mer generelle velferd og vern og også beskyttelse. Men først og fremst er selvfølgelig dyrs rettigheter viktig, på grunn av det innholdet det fortsatt har, og som vi må kjempe for at det fortsatt skal ha. Dyrs rettigheter betyr at vi mennesker ikke har en grunnleggende rett til å bruke dyr til det vi måtte ha lyst til. Det betyr at de er individer som har egne interesser, og at vi ikke har noen gitt rett til å krenke de interessene. Vern av dyr er en naturlig konsekvens av å respektere dyrs rettigheter. Man vil verne dem mot urett. Det er veldig naturlig. Dyrevelferd er også en naturlig konsekvens av dyrs rettigheter. For det er klart at hvis man ikke blir utsatt for overgrep, så vil man få det bedre. Man får bedre velferd. Man vil ikke få perfekt velferd nødvendigvis. Det er det ingen av oss som har. Det er ikke det man krever heller. Men det sier seg selv at dersom man tar vekk utnytting, overgrep, alt dyr blir utsatt for fra vår side, så vil grunnlaget for å få en bedre velferd være mye bedre. Men dyrevern og dyrevelferd uten en respekt for at de har rettigheter vil alltid være et haltende prosjekt, vil jeg påstå. For vi ønsker jo ikke bare at griser skal få kastrering uten bedøvelse, og så står de fortsatt i trange binger og blir fortsatt slaktet for kjøttets skyld. Vi ønsker jo ikke bare at kuer skal få noen myke matter å ligge på, eller ikke så myke matter for den del, og så blir de fortsatt fratatt kalvene, de står fortsatt på bås, og de kjøres fortsatt til slakteriet. Vi vil jo ha reelle endringer. Vi vil jo at dyr skal respekteres. Og hvis vi virkelig innser at dyrs opplevelser ikke er mindreverdige i forhold til våre egne, så vil vi ikke slå oss til ro med den type endringer.
Hvis vi virkelig mener at dyrs velferd betyr noe for oss, så gir vi oss ikke med justeringer i utnyttingen. Hvis vi ønsker å verne dyr mot våre negative handlinger, så innser vi at det fortsatt er negative handlinger, selv om vi justerer nivået på dem. Og hvis vi tar respekt for dyr alvorlig, hvis vi tar dyr alvorlig, så handler kampen for dem om deres rettigheter. Og igjen, ikke vår snillhet, ikke vår nåde, men deres rettigheter. Men i et samfunn hvor utnytting av dyr er normen, og hvor dyr først og fremst tilkjennes egenverdi, hvis et menneske mener at dyret har egenverdi, for det er jo sånn det er, egenverdien til dyr, den blir jo større, man får mer fokus på den, hvis noen mennesker bryr seg om de dyrene. Og det er det samfunnet vi har i dag. Og da er dyrs rettigheter en verdi som må kjempes frem. Og hvordan man best gjør dette, finnes det selvfølgelig veldig mange svar på. Og NOAH har gjennom tidene brukt mange ulike innfallsvinkler, og andre organisasjoner har brukt andre innfallsvinkler. Og jeg har lyst til å fremheve noen kjerneverdier for de strategiene som vi har valgt, snarere enn å gå liksom konkret inn på strategiske valg. Og disse verdiene vil man kjenne igjen fra mange organisasjoner, men man vil også se at noen har valgt andre verdier og tatt andre strategiske valg. Og da setter vi i gang med disse verdiene. Den første, det er rett og slett ærlighet og fakta. Og det høres veldig selvsagt ut, selvfølgelig skal man være ærlig, selvfølgelig skal man være faktabasert. Alle er jo faktabaserte nå, det er sånne ord som bare har dyttet seg inn, uansett hvem eller hva man snakker om, så er det liksom vårt arbeid er faktabasert. Men det kan faktisk ikke understrekes for mye hvor utrolig viktig det er å alltid kunne dokumentere det man sier. Som hver kommentar, hvert tall skal kunne dokumenteres med en allment akseptert kilde. Så hvis man for eksempel ikke vet antall dyr brukt i forsøk verden over, så tar man ikke tall opp fra hatten, men man tar det tallet man kan dokumentere. Man kan gjerne bruke næringens egne tall, man kan gjerne bruke offentlige tall og regelverk og ta det som utgangspunkt. Ikke fordi det er sannhet, men fordi at det er en dokumentasjon som de da ikke kan kritisere en for, og som ikke kan slå tilbake på en. Og det er nok av interesser ute i samfunnet som gjerne skulle ha, som prøve å diskreditere det de som arbeider for dyrs rettigheter sier, ved hjelp av å peke på en liten centimeter som er feil her og der. Så det er utrolig viktig å alltid kunne dokumentere det. NOAH har jo veterinærer og biologer og mennesker som jobber for oss, som også har en del erfaring selv. Så man erfarer kanskje at, at NOAH har skjedd på slakteriene som da ikke er mulig å dokumentere, men man har den erfaringen. Men selv om vi har den erfaringen, så sier vi det ikke, altså vi bruker det ikke i informasjon. Man kan bruke det som ved å dele en historie, at man deler det man har opplevd, men skal det fremstilles som fakta, så skal det også være liksom etterprøvbart og dokumenterbart. Men ærlighet og fakta handler også om rett og slett hvordan man beskriver dyrenes situasjon. Og det både på den ene og den andre siden. Altså hvis ikke hundene på Løken gård sitter i bur og er alene, så skal man jo ikke si det. Da finnes det jo nok av andre negative ting som de utsettes for. Men det handler også om det motsatte. For av og til når man ønsker å fremheve noe som virkelig er alvorlig, for eksempel pelsnæringen, så hender det at man kanskje sier noe om andre dyr som faktisk ikke her er helt riktig. Kanskje man sier at pelsdyrene har det verre enn alle andre dyr. Altså at man fremstiller da indirekte de andre dyrenes situasjon som bedre. Det er faktisk ikke ærlighet, det er ikke redelighet, og det er ikke fakta. Det er helt greit å innrømme at burhøner har det like ille utifra sine behov som pelsdyr har det utifra sine behov. Man er ikke nødt til å gradere. Man er nødt til å forholde seg til det som er den reelle opplevelsen for dyret, og være ærlig og redelig i kommunikasjonen. Det er også det som gavner dyrene best. Og så er det en annen verdi som henger litt sammen, og den, ja, vet ikke hva jeg skal kalle den, men
Man kan kalle det saklighet. Man kan også kalle det tørrhet. Det høres ut som en veldig festlig verdi, men, men det er det å liksom nedtone snarere enn å overdrive. Heller underdrive enn å overdrive. Det handler om bruk av ord. Altså, i stedet for å bruke ord som grusomt, sjokkerende, horribelt, som faktisk kan argumenteres for at det er ganske betegnende ord å bruke. For det er alvorlige ting dyr utsettes for. Allikevel så kan det være lurt å ikke bruke de ordene, men heller beskrive veldig konkret og nesten medisinsk hva ting handler om. Altså, en splintret kjeve er på en måte, kanskje gir mer inntrykk på den som hører det, enn bare å si at jakten er grusom. Men si hva dyrene faktisk utsettes for, helt konkret. Så man bruker ord som får tilhøreren til å tenke over hvordan dyrene faktisk føler det, i stedet for å kommunisere hvordan man selv føler om det som dyrene utsettes for. Og denne tørrheten, da, hvis man skal kalle det det, den kommer også inn i forbindelse med aksjoner. Altså det å ha blodige aksjoner, det å ha veldig sånn sensasjonspregede aksjoner, det er noe man da har valgt bort. Fordi at også aksjonene skal kommunisere liksom et korrekt budskap. Og det er ikke sikkert at en forsøkskanin blør så veldig. Det er ikke sikkert liksom at den der ketchupen, eller hva man da velger for å få dette inntrykk av overgrep, at det er så korrekt. Men man kan på andre måter kommunisere den lidelsen som det dyr opplever, og passe på at det er korrekt. Det handler også om bruk av bilder. Og da kan jo selvfølgelig blodige bilder faktisk være fakta. Det er det som er fakta. Allikevel så kan man kanskje passe litt på og tone ned det også, fordi folk kan bli vant til grusomheter også. Man blir liksom vant til Dagsrevyen som ruller og går hver dag, og man blir vant til overgrep. Og det kan være viktig at vi som jobber for dyrs rettigheter faktisk prøver å kommunisere at det å sitte i et bur hele livet er ille nok i seg selv. Man trenger ikke ha fire avbitte bein samtidig. Som samtidig kan være helt greit å vise også, hvis det er det som er tilfellet. Men det handler litt om en sånn gjennomgående nedtoning som verdi, da. Og det har også med tall og fakta å gjøre, altså at man heller runder ned enn runder opp. Skal noen ta deg på feil, så er det i hvert fall greit at de tar deg på at du har sagt at burene er for store. Så det er det ingen som gjør. Og så en tredje verdi, det er bevissthet rundt begreper og språk. Det var jeg inne på innledningsvis også. Og det er tre ting jeg har lyst til å nevne der. Og det er å ikke vanne ut egne begreper, og ikke la andre vanne ut egne begreper. Så for eksempel så er det ikke så nødvendig å si at det er flott at næringen er opptatt av dyrevelferd, for det er ikke sikkert næringen er opptatt av dyrevelferd. De kanskje bare har gjort noen pitte små justeringer, og så er de egentlig faktisk opptatt av kommers tross alt, hvis man snakker om kyllingnæringen eller pelsnæringen eller hva det måtte være. Man kan formulere seg annerledes. Man trenger ikke vanne ut begrepene sine, selv om man er imøtekommende. Man må passe på begrepene sine. Det er viktig hva de inneholder. Og det andre er da å ikke la seg selv og dyrs rettigheter bli definert av de begrepene som andre velger å bruke. Om det er urealistisk, altså hva er det som er urealistisk? Så kjøttindustrien er urealistisk. Så hva er det som er ekstremt, er et annet vanlig ord. Hva er det som er konstruktivt, altså konstruktive innspill, hva er det for noe? Konstruktivt for å kunne fortsette pelsnæringen, for eksempel, eller for å kunne øke folks aksept for kjøttindustrien. Det er jo ikke nødvendigvis konstruktivt for å kunne bedre situasjonene for dyrene i samfunnet. Så ta begrepene som blir brukt om en, og definer dem selv. Og så er det dette med liksom hele språkbruken rundt dyr. Man kommer sikkert inn på det i andre foredrag i dag også. Men det å ikke la seg lure til liksom å bruke andres språk er veldig viktig. Hvis man snakker om så enkle ting som han, hun, om et dyr, i stedet for den, det. Av og til så er det unaturlig, av og til så går det ikke, men allikevel generelt å kunne ha en bevissthet om at man ikke tingliggjør dyr selv med språket sitt.
Det er veldig lett å gjøre, særlig når man snakker med, er i debatter med andre som, som har en som, på å si, ibygd tingliggjøring, altså at de tingliggjør dyr gjennom både det de gjør og sitt eget språk, så er det veldig lett å adoptere det. Og plutselig sitter man liksom og snakker som en landbruksforvalter selv, kanskje for å bli tatt liksom alvorlig. Men det du har gjort er å bevege deg over på deres banehalvdel i stedet for å prøve å få inn noen for liksom diskusjonen over på det vi egentlig vil snakke om. Så det å, altså, man kan gi mange eksempler på det. En ting er avkom, for eksempel. Det er helt greit ord, men det er også kanskje bedre i mange sammenhenger å snakke om dyrs unger i stedet for dyrs avkom. Og så er det en verdi som er en fin verdi på mange områder i livet, og det er positivitet. Og det handler om flere ting. Det handler om positivitet rundt eget budskap. At man ikke lar liksom kritikk gå alt for mye inn på seg, sånn at man bader seg i den. At ja vel, mange vil si mye dårlig om dyrs rettigheter, fordi mange er redd for at man skal bevege samfunnet i en retning hvor de da ikke får utnytte dyr. Det er ikke så mye å være redd for, men allikevel, noen er det. Og da er det viktig å ikke liksom drive og elte det så mye, men bare vite at man står faktisk for noe godt. Det er en god ting å ta mer hensyn til dyr. Det er helt greit om man kan stå for det og være positiv til stede i det arbeidet, uten å liksom si at ja, men de kaller oss for ditt, og de kaller oss for datt, og så videre. Det kan være en litt sånn selvforsterkende negativitet, så det å liksom kjøre på å være positiv, det er en fin verdi i seg selv. Og det reflekteres også da i positive aksjoner, at man kan dele ut gratis vegetarmat. Vi hadde en form for sånn sirkusparade for å markere at det finnes også sirkus uten dyr, og de kunne da samarbeide med å ha en sirkusparade sammen med NOAH. Og det er jo også en måte å liksom positivt vise frem alternativene på. At man viser frem at det er faktisk ikke så veldig ille å ta hensyn til dyr. Det er veldig bra å ta hensyn til dyr. Selvfølgelig så passer ikke gladjass, holdt jeg på å si, og positivitet sånn hele tiden. Hvis man skal protestere mot noe, hvis et politisk vedtak er gjort, så man virkelig skal markere at det her er feil, så må man si at det her er feil. Men allikevel så er det å kunne også være positiv, det er en fin verdi. Så har vi en annen verdi som høres litt selvsagt ut. Det er fokus på dyret. Det å hele tiden ha dyrene man jobber for i bakhodet, og gjerne lenger fremme også, selvfølgelig. For det er ganske lett for at de forsvinner, og det er litt, det er kanskje ikke alle som tenker over det, men hvis man diskuterer da for eksempel kjøttindustri, så hender det veldig fort at man kommer over på miljø, kommer over på helse, og så videre, og så videre. Og det er greit. Det er viktig, og det må nevnes, men man må også tilbake til dyret. For hvis man ønsker at folk skal respektere dyr, så må man snakke om dyr. Man må tilbake og ha fokus på det. Det samme handler det om også i markeringer og aksjoner. Hvis man kanskje har veldig spektakulære aksjoner, så kanskje det faktisk tar fokus vekk fra det man vil si. Hvis man eksempelvis har en eller annen form for naken aksjon, uten å nevne noe organisasjonsnavn, så kan det jo hende at folk ikke helt oppfatter hva den aksjonen faktisk skal uttrykke. Det betyr ikke at det alltid er feil. Det betyr man kan fint ha det, sikkert, men klarer man å knytte det til det å tenke på dyret, så er det så mye bedre. Og så er det det at det hjelper en å være konsekvent. Altså det hjelper en å la være å forsvare utnytting. For selv om det er nettopp det vi vil, la være å forsvare utnytting, eller tvert imot også si at utnytting er feil, så kan man ha litt lett for å forsvare utnytting litt indirekte innimellom. Og det er lettere å la være hvis man har fokus på dyret. Og dette handler blant annet om hvordan man håndterer seire. Fordi vi får jo en del seire i dyrerettighetsarbeidet. For eksempel så skal jo kuer ha myke matter nå. Det er en form for seier. Men hvis man gjør den seieren alt for stor, så
har man faktisk mistet fokus på dyra, og faktum, det faktum at det dyra som står på den madrassen fortsatt står lenket til båsen, fortsatt får fratatt kalven, og fortsatt skal dø for vår skyld. Så det å håndtere seire med varsomhet, det er også viktig, og det å ha fokus på dyra hjelper en med det. En annen verdi er å skille person og sak. Den er ganske universell også, det som handler om vanlig høflighet, for så vidt. Men det handler også om at man faktisk kan samarbeide med noen som ikke er enig med en i alt. Bare man er tydelig på det man samarbeider med. Hvis man samarbeider om et kompromiss, ja, da kan det jo være litt farligere. Men hvis man får noen som er... Altså får pelsnæringen til å stå sammen mot kyllingindustrien, ja vel, så kan det faktisk fungere. Bare man er tydelig at man selv ikke har forandret budskap i det hele tatt, og det er det dere kommuniserer ut sammen. En annen god grunn til å skille person og sak, det er at personer kan endres, men saker er saker. Altså pelsdyroppdrett er pelsdyroppdrett, kyllingproduksjon er kyllingproduksjon, dyre sirkus er dyre sirkus, men personene som gjør det, de kan faktisk endres. Det er jo det hele arbeidet vårt går ut på, å prøve å endre måten alle tenker om dyr. Og det er veldig, veldig viktig å ha muligheten for at noen som kanskje har vært imot deg, har lyst til å bli med deg og samarbeide med deg senere. Og så den siste verdien jeg tenkte å trekke frem er, jeg har skrevet konsekvens og toleranse. Og det er liksom den balansen der. Og da mener jeg ikke at man skal fire på konsekvensen, for som organisasjon så må for eksempel NOA være konsekvent. Det er utrolig viktig at vi ikke begynner å si ja og tja til ulike former for mishandling av dyr. Da har vi ikke noe å gjøre her. Samtidig så er det bedre å være inkonsekvent og på vei enn konsekvent uetisk i sin adferd overfor dyr. Og dette er en ganske viktig debatt, og litt handler det om dette her med å se forskjell på sak og person, men det er en ganske viktig strategisk diskusjon, fordi vi ser at nå, når vi får mer gjennomslag, og da spesielt i pelsdyrsaken, så har ulike politikere som ikke ønsker noe fremskritt for dyr i det hele tatt, gått ut og forlanget konsekvens av forbrukere. De har gått ut og sagt at er dere imot pelsnæringen, så må dere være imot ditten og datten og ditten og datten og ditten og datten også, og da spesielt selvfølgelig kjøttindustrien. Og hvordan man møter det, det kan ha veldig mye å si for hvordan dyrevern, dyrevelferd, dyrerettighetsdebatten i Norge utvikles. Og jeg mener man bør møte det med å ikke være redd for å også snakke om de andre sakene. Si at ja, men du har helt rett i at her er det mye problemer. Du har helt rett i at kyllingoppdrett er noe vi virkelig bør ta tak i. Men samtidig så kan man ikke la seg gå i den fella at man forlanger konsekvens av hvert eneste menneske bare fordi at de skal ta den første avgjørelsen. Det må være lov til å ta den første avgjørelsen og stå for det, og så er man på vei. Det er mye bedre enn å gå tilbake og si at nei, jeg kan ikke ta noen avgjørelse i det hele tatt, jeg kan ikke være imot pels fordi at jeg utnytter jo dyr på så mange andre måter. Så det å ønske folk velkommen til å ta det første skrittet, det er jo veldig viktig. Samtidig som det ikke må gå på bekostning av ens egen konsekvens. Og alle disse verdiene er egentlig grunnlag også for det politiske arbeidet for dyrs rettigheter. Og sånn avslutningsvis vil jeg bare liksom slå fast at det er fullt mulig å jobbe for dyrs rettigheter politisk. Det er fullt mulig å jobbe for helvegetarisk mat politisk. NOA gjør det hele tiden. Og det er liksom noen sånne myter rundt det at hvis man skal jobbe politisk, så må man inngå kompromisser. Da kan man ikke være for urealistisk, eller hvilket ord du ønsker å bruke. Og det er en del grunnleggende problemer med det. Og det første er jo at politikere er jo som alle andre.
Så hvis du kan snakke med bestemødre og studenter om for eksempel dyrs rettigheter, så finnes det jo da både bestemødre og studenter på Stortinget, så da kan du også snakke med politikere om dette her. Og politikere er jo ikke like. Man har jo akkurat som man har en forskjellig tilnærming til andre mennesker, så har man forskjellig tilnærming til selvfølgelig mennesker som driver med politikk. Og litt av den der motviljen mot, eller at man har en slags forsiktighet til å tro at ja, kan man snakke om konsekvent dyrerettighetsetikk med politikere, det kanskje handler om at man tenker at man må være som dem for å, ja, for å komme noen vei. Og som sagt, som dem er jo et meningsløst begrep, for folk er forskjellige der også. Og for det andre så kan man være som dem eller som mottageren generelt på mange andre måter enn å kompromittere sitt eget budskap. For eksempel så handler jo dyrs rettigheter både om solidaritet og frihet, og det er liksom sånn politiske verdier som er like, ja, like da for politikere på den ene eller andre siden. Og det å finne paralleller som gjør at, at det budskapet da også er relevant for dem, det kan man fint gjøre uten å gå god for utnytting. Og for det tredje, hvis man liksom er, vil være som den andre i alt for stor grad, hva har man da der å gjøre? Når man er representant for en interessegruppe, for eksempel da dyr, så er det forventet at man skal representere dem på best mulig måte. De som sier at, det er jo mange kjente som har sagt det, at politikk er kompromissets kunst og så videre, men du er jo ikke politiker når du snakker for dyrs rettigheter med politikere. De kommer sikkert til å inngå kompromisser. Men det er ikke vår oppgave. Vår oppgave er faktisk å dra politikken og samfunnet som helhet i en retning hvor dyr respekteres høyere, hvor dyrs rettigheter faktisk blir en viktig del av den politiske diskusjonen og samfunnsdebatten. Og da stopper jeg der. Ja. Da er det mulighet til å stille Siri spørsmål. Hvis det er noen som har et spørsmål, så kommer jeg bort til dere. Ingen som har spørsmål? Kan jeg bare si noe? Dessverre må jeg må beklageligvis gå om et kvarter, så jeg får, vil beklage til de andre foredragsholderne at jeg ikke kan være med og høre på dem, så jeg gleder meg til å høre det etterpå, og at jeg da heller ikke kan være med på senere debatt, så grip sjansen hvis det er noe nå. Jeg skal til Sverige og hilse på jurens rett. Nå har dere muligheten her. Ja. Det er vel egentlig i forhold til noe som jeg hørte fra dyrbeskyttelsen, de kommer sikkert til å snakke etterpå også, har støttet de en del, og så kommer vi bort i et stort spørsmål plutselig. Om det som hette for, hva heter det, det var en lov der det skulle kastreres villkatter, og så ble det da for et par år siden avgjort at man skal heller avlive de i stedet. Det ble liksom veldig vanskelig å akseptere på mange måter, og da fikk jeg også sånne svar at, at kanskje de hadde bedre kattehimmelen, og da synes jeg at de må få lov å ha det leve de har så lenge man kan. De kan det, at det ikke er vårt ansvar å avlive. Så lurer jeg på om vi har, kan ta opp dette debatt igjen i de forskjellige foran som er her, da. Og hva NOAH har tenkt rundt det. Det siste kan jeg svare på. NOAH støtter jo og har jobbet for såkalt omsorgsprogram. Hvordan debatten her kommer til å gå, det er litt vanskelig å si nå. Men det er absolutt et tema som i hvert fall vi også vil altså hele tiden viderefører med de som jo er ansvarlige for det. Da. Det er litt interessant at du nevner akkurat det, for her har man jo da egentlig to former for inngripen i dyrs liv, og jeg vet at mange her er sikkert også mer sånn prinsipielt interessert i hva er dyrs rettigheter og så konsekvens og så videre. Og det spørsmålet her er egentlig et spørsmål hvor NOAH ikke, hva skal jeg si, ikke fullt ut kanskje kan definere standpunktet vårt som dyrs rettigheter. Men allikevel som at man forsvarer den viktigste rettigheten da.
Fordi her står det jo liksom mellom livet og formeringsevnen, ikke sant? Og noe er forkastrering, selv om det er jo ikke egentlig et dyrs rett å liksom bli kastrert. Det er en veldig vanskelig ting å argumentere filosofisk for. Men når man ser at i dagens samfunn så står det faktisk opp mot deres liv, og de kan få et godt liv, og de kan få beholde livet hvis de... hvis de blir med i omsorgsprogram som går ut på kastrering, så det er noe for. Så jeg har bare lyst til å si det, siden det kanskje kommer opp i mer prinsipielle debatter senere. Ny regjering på trappene. Hvordan tenker noe å jobbe videre mot pelsdyrnæringen? Same procedures. Nei, altså vi fortsetter det arbeidet vi har gjort. Vi har faktisk jobbet veldig mye med Høyre i over et år, så vi fortsetter å fokusere på Høyre. Vi frykta jo at det ville gå sånn, så vi planla litt. Men ja, det blir fokus på Høyre. Det blir det. Og så er det veldig vanskelig å si hva som er lurt å gjøre. Det er jo egentlig bare å få flere og flere enkeltpolitikere over på vår side, akkurat som Arbeiderpartiet, ikke sant? Ledelsen der var jo ikke egentlig imot pels, og de stemte jo annerledes enn landsmøtet. Så det handler bare om å få hvert eneste, altså enkeltmenneske for enkeltmenneske, også innenfor politikken, til å se annerledes på det. Og det er ikke helt umulig. Vi har en del kontakter som virker lovende. Ja, hei. Jeg heter Anne Hilde Røsvik. Jeg er fra Miljøpartiet De Grønne. Så siden det kom opp det med politikk her, så vil jeg bare kanskje få lov å komme med en liten oppfordring til at det er veldig mange politikere som er veldig uvitende om hva som egentlig ligger bak produksjon av varer. Og det, nå har jeg stått på stand i Asker, som jeg hadde ansvar for i valgkampen. Og jeg ser at de vet ikke helt, i det hele tatt, hva som ligger bak. Så det som kanskje hadde vært en idé for dyrevernere, er å komme og ha en stand blant de politiske standene, og spre spørsmål som, blant folk, som de kan gå til de politiske standene og spørre om etterpå, for eksempel. Og ikke minst gå rundt og informere politikere på stand om konsekvenser av for eksempel økt import av varer og som bygger på levende plukket dun og gåselever. Og de vet ikke i det hele tatt hva som ligger bak. Det så jeg når jeg snakket med folk på andre stander. Så opplysning og deltakelse og innmelding i politiske partier og sånn, det er veldig viktig at dere infiltrerer flest mulig. Jeg kan bare slutte meg 100% til det. Det var jo strategisk. Altså, Noah hadde jo sin vegetarstand på Karl Johan veldig strategisk, sånn tidsmessig. Så det var bevisst. Så det du sier der er veldig viktig. Det er politikerne trenger oss, altså. Virkelig. Så det er bare å kaste seg over dem. Med det spørsmålet så vil jeg bare si tusen takk til Siri, og da tar vi en 5 minutters pause, og så er det en ny foredragsholder. Tusen takk, Siri.